Hei og velkommen til en ny uke her på Riksoto direkte. Første bane ut denne uka. Det Klosterskogen travbane I Skien. Klosterskogen som har framstått som Norges spillebane nummer 1 den siste tida med mange skrellvinnere og pene utbetalinger. Det litt tynnere deltakelse denne mandagen, og det ser litt mer lettløst ut nå enn de tidligere omgangene, så vi får satse på at vi treffer, og vi håper at vi treffer allerede den første avdelingen på 6 og 7. Jeg tror det står mellom disse to hestene. 6 Positano, 7 Draco Bras Minto. Disse har jo vært ute I langt tøffere selskap. Vi ser Draco Bras Minto gjøre et bra løp sist. Ryker for Roberto Bras. Det ingen skam. Står på fint, og han var god sist han gikk på Klosterskogen da han satt I tet og ble toer der. Positano kan bli en lei nøtt å knekke. Vidar Hop velger å kjøre den hesten her, så det tyder vel på at han tror at den har større seierssjanse. 6 og 7, det bør stå I V65-1. I den andre avdelingen så kommer 10 Mons tilbake etter veldig lang pause. Hesten har blitt strøket 3 ganger på rad etter den starten sist på Mobarken, så det gjelder å ikke levere bonga for tidlig, for det kan fort skje igjen at Mons fungerer dårlig I varming og blir strøket. Det har han gjort flere ganger før, så jeg stoler ikke på nummer 10 Mons. Men den I orden etter pause, og den like god som det rapportene tilsier, så det klart at hesten har et kjempeløp på papiret. Det en veldig god hest I grunnlaget, en seiersvant kar Mons, som ikke har tapt denne sesongen, men har slitt gjennom hele sommeren, så vi får håpe at han I orden igjen nå. En sjansebanker, det blir det I finalen. Det blir nummer 5 Country Girl, som var bra I forbindelse med Hoppedarby, kvalet inn der. Hun var ikke på topp I den siste starten, selv om hun møter tøffe konkurrenter. Vi ser Herman Tvedt med Country Girl, nummer 9 ved denne anledningen. Vi ser at hesten blir ganske trøtt til slutt og passerer mål som uplassert. Enda dårligere var nummer 3, 11, Voda Hunk, som også med I dette løpet her. Men Country Girl har fått et bra startspor. Det sprint, hun rask fra start og hun like bra som hun var sist hun var på Klosterskogen. Så tror jeg det en topp mulighet fordi at løpet veldig billig. Og Country Girl bør vinne et sånt løp selv om hun ikke var på topp sist. Og jeg tror hun vinner selv om hun ikke helt I toppform. Ellers. Så nummer 5, Country Girl, det den beste bankeren jeg fant I omgangen. Når det gjelder sendingen, så starter vi den som vanlig klokken 18.00. Spillestopp, det 18.55.